Komm, Muxat! Komm, Matthias, komm, Matthias, komm! Bravo, komm! Halle, Andi! Komm, komm, mit Brett! Komm, komm, komm! Control på ball, control på ball. Control på ball. Kontroller, kontroller. In the box. Rätt sida, rätt sida. Se, Mattias nu där, se, se. Kasper, stå. Kasper, kommer, Kasper, kommer. Fint, Håkon! Lenger ut her, Håkon, Håkon, lenger ut, lenger ut! Se, Niklas, se, Niklas! Fint, Håkon! Presse, presse! Håkon vinkler det helt ut! Flott som det! Kom igjen, Mathias! Kom igjen, Mathias! Kom! Flott, Håkon! Flott! Bruke ball! Ok! Sondre! Orienter deg! Du ser du har ingen bak deg! Ta kontroll på ballen! Tempo, tempo, Mathias, tempo! Bra kjørt, bra. Niklas, Andreas, veldig god jobb! Bra, Håkon, Victor, bra! Skaper rom, Håkon, du står! Bra! Det greit, Mathias! Mathias, god start, det kommer! Da kommer vi da! Bra, Kasper! Sterk her, Andi! Se ball! Ut! Motsatt! Kom, Mathias! Kom, Mathias! Ja, bra, Victor! Ja, flott spill! Niklas! Veldig, veldig bra! Veldig, veldig bra! Bare fortsett! Bruke ball hele tiden! Håkon! Håkon! Kom, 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 Håkon! Se, se, se! Det er bra vi har bindt på litt trekkene. Det har vi ikke lett lenger på. Smart å spille. Ja, gutter! Hva skjer? En på! Niklas foran! Niklas foran! Ja, grei! Kasper, ikke for lav! Kasper, høyere! Høyere, Kasper! Høyere! Niklas, høyere, Niklas! Bra, Sondre! Godt forsøk, det er god tanke! Herlig! Fri!
går det greit? Ja, prata Niklas! Ja, Niklas! Åpne opp! Åpne opp! Håkon, litt dypere, Håkon! Håkon, litt dypere! Håkon, dypere! Håkon, dypere! Der, ja! Han både defensivt og offensivt. Nå var han på høyt. Håkon var på høyt der, så han kunne ikke sitte der. Han kunne ikke sitte der, Andreas. Det ikke offensivt eller defensivt. Vi kommer litt inn på kant også, da, Mathias. Akkurat denne som går. Du inne. Motsatt! Bare slippe den litt før, Sondre! Victor, det bare å skyte! Du på 6, 7, 8, 10 meter! Gå! Bra, Niklas! Bra, Mathias, bare ned og inn, og så skynder du når ballen går. Tålmodig, Andreas, tålmodig! Støte! Push ut! Andy, push ut! Gå, Sondre! Ok, greit! Kom her! Gå, Håkon! Gå, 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 gå! Bra, Håkon! Kasper! Kasper! Det holder! Emil! Sondre, Victor! Pass på at ikke begge blir høye! Start på nytt! Niklas! Helt greit! Der har du kontroll! Bare hold deg der, så spruster deg i vending! Han kom over for å skrive sikker. Det er god tanke, men det er dyrt det. Ja, men det må jo gå, det blir lånskort. Tempo! Bare start! Kom an! Ut! Bra! Mathias! Victor, Victor, Victor!
Fint, Markus! Fint! God start, Markus! Bra! Andreas, gi en ordentlig støtte! Sondre! Det herlig mottak, Kasper! Ja, Markus! Ok, vi kommer! Vi kommer! På plass, Niklas! På plass, Niklas! Rett side! Jeg vil at det kaster deg, men vi skal gå inn i den kjellene. Ja, men da må vi opp. Nå hadde vi dratt alle over, vi kunne ta en liten spiller nå, så det er det. Oi! Bra, Sondre! Bra, Emil! Det er sterkt! Helt greit! Kom, bare vær rolig med ball! Det er god tid! Se! Kasper, lenger inn! Ut, Kasper! Splitt sentral! Bare prøve! Ja, frispark. Andreas, ta innlegget! Andreas! Håkon! Ja, vi har det her. Bare litt på. Prøv, Andreas. Ok, rett side!